Og Jostein Fare, du skal spille Hjalmar i Hjalmar i Junior Grand Prix. Gleder du deg? Ja. Hvorfor? Det er veldig gøy å synge. Det er veldig gøy å synge? Mm. Om et par minutter nå så skal du snart komme på TV. Gleder du deg? Ja. Hvor mye? Ikke 9%, nei. 100% i hvert fall. Det gjør det? Ja. Men i morgen da, gruer det da også? Ja, da kommer det til sommerfugler i magen i hvert fall. Hvor lenge har dere øvd? Vi har øvd. I to ukene her har vi ikke øvd så mye, men de ukene før vi var på generalprøven på Gamle Posten, så har vi øvd veldig mye. Generalprøven på Gamle Posten, hvor er det? I Porsgrunn. Hva øvde dere på der? På scenen, eller hva? Vi øvde på en sånn liten scene. En liten scene, ja. Var det masse publikum der? Nei. Ikke så mye? Hvor mange publikum kommer det nå på det i morgen? Sånn cirka 1000, men det skal egentlig være 800 da, men det var så mange som ville se på, så de ser litt trappeplasser også. Gjør det, ja. Så mange som ser på deg da. Mm. Så går det når du er ferdig, ja. Ja. Ja, takk til deg. Sten fare. Og som er skrevet av Trond Viggo Torgersen. Og her er det naturlig en Hjalmar!
Grulig mange av de her.